Ja, ja. Ja, vi sier det sånn. Ja, vi tar dette i morgen, vi. Fint. Hei, hei, hei. Ja, i dag er det lettvint. Vi har mobiltelefon. Det er enkle ting. Men vi går vi tilbake bare til begynnelsen på 70-tallet. Ingen som visste hva en mobiltelefon var da. Nerven her i Svelvik, den var i antasje her, bygget bak meg. Det er dreggen her i dag. Svelvik telefon- og telegrafsentral. Der satte mange damer på sentralen og tok telefoner ut og inn av bygda. Du måtte bestille, du måtte sveive på telefonen din, og så de plinga og så videre. Men den som kan fortelle mer om akkurat den delen der, det er Harriet Volden Pedersen. Jeg har fått med henne opp på Svelvik museum, så vi hører hva henne har å fortelle om den tida. For dette er spennende. Bli med opp. Harriet Volden Pedersen, ja. Du er jo egentlig ifra den andre sida. Ja, jeg har jo bodd i Sunnhus i 7 år da, vi kom fra Stabekk. Verkejente egentlig. Ja, egentlig. Det er jo det, jeg må si det altså. Ja. Og pappa begynte jo på ferie, han vet du. Ja. Og jobbet til han var 70 år der, så var det derfor vi bodde i Sunnhuset. For han var jo en gammel sjømann, og så ville han i land og være mer sammen med familien sin. Ja. Så sånn ble det. Og så fikk du etter hvert jobb på sentralen i Svelvik. Ja, det gjorde jeg. For det var sånn der at det var enten posten, eller så var det telegrafen eller sentralen. Ja. Og da valgte jeg sentralen, for jeg syntes det hørtes mer spennende ut. Det var liksom de to tingene som var aktuelle, fordi at da fikk du penger under opplæring, og det var jo veldig fint, men når vi fikk penger under opplæring, så måtte vi også kunne... Vi ble stasjonert rundt, men jeg ble stasjonert rundt eller til Svelvik da. Du var heldig. Jeg var heldig, for noen kom jo nedover og rundt omkring. Ja. Men sentralen, hvor lå den i Svelvik? Den lå over dreggen her nede. Ja, ja. Og så satt vi med front mot vannet da. Ja. Med disse bolene. Det var vel en, tror jeg, 5-6 stykker som vi satt etter hverandre der. Ja. Så. Alt dette har vi jo på veggen her. Ja, der sitter vi der. Ja. Ja. Men hvor mange var dere som satt på raden? Jeg tror det var 6, skal vi se, 1. Det var vel en 5-6 stykker, hvis jeg ser det ikke så godt å se, men jeg tror det var noe sånt nå. Men dere hadde full kontroll på Svelvik den gangen. Ja, de hadde det, vet du. Ja. Fortell, hvis for eksempel disse legene. Ja, vi hadde jo to leger. Det var doktor Eide ved siden av kirken der, og så var doktor Mo oppe på doktorgården der. Ja. Og særlig doktor Mo, han var jo sånn at han ringte ned og sa at nå skal jeg ut i ditt og ditt, så nå er jeg ikke til stede og sånn. Så det da, hvis noen skulle ha tak i lege, så måtte vi si det, at han kommer snart liksom. Så det var litt sånn, og hvis noen skulle for eksempel, jeg skal over til Hulda på kaffe, kunne en abonnent ringe ned og si, at kan du bare ringe over til Hulda hvis det er noen som vil snakke med meg. Det var veldig sånn, det var så koselig. Ja. For det ble så... familiært, eller jeg vet ikke hva jeg skal kalle det. Ja. Det var litt mer sånn før at alle kjente mer alle. Nå er det jo mye mer nye folk i byen. Men sentralen den gangen, det er jo ikke som å ta opp en telefon i dag og ringe. Nei, vi hadde jo den der mikrofonen der da. Ja. Som vi hadde hver vår mikrofon, som vi la i et skap. Vi hadde vært vårt skap der med laken, pose med, til den der nattevakta greier. Ja. Så vi hadde den, og der står det Hibi. Alle hadde et sånt, hva skal man si da? Sånn, så vi kunne skrive navnet vårt på en måte, men det var liksom for å beskytte oss på en måte også da. Så jeg hadde Hibi jeg da. Det var sånn 4 bokstaver som regel. Men kunne ikke abonnentene ringe rett ut? Nei, altså det måtte innom oss. Ja, for det var ikke automatisert, så det måtte ringe til oss, og så var det vi som slo på sånn der, Hvis jeg ringer til deg nå, og så sier jeg det, du, jeg skulle gjerne hatt det og det nummeret inne i Oslo. Ja. Ja. Så må du slå det nummeret da? Ja, da skrev jeg på en sånn liten kvittering. Ja. Nummeret ditt, og hvor du skulle ringe hen, og klokkeslett, og signaturen min, Hibi. Og så tok jeg sånn på en sånn der, arm heter det? Nummerskive. Og så slo... Du har på sentralen der, for eksempel? Ja, noe sånn. Ja. Og så slo jeg det nummeret, for det kunne ikke du. Du kunne bare ringe også, ned til meg. Og så satt du den... Og så satt jeg den over. Ledningene inn i abonnenten. Det var når jeg svarte deg, så jeg du lyste, så stakk jeg den inn og så hvem som ringte, for det lærte vi. Og da skrev vi opp det.
Så mange abonnenter kunne være her i Sverige. Nei, Gud, det vet jeg ikke. Det var jo mange. Ja. Du ser nedover på de bildene der at det var ganske det har jeg ikke, det vet jeg ikke altså. Men det var jo så mange bedrifter her, vet du. Det var jo Addax og papirfabrikken og Maur, Krøllofabrikken. Gipsen er jo fortsatt da, og kommunen, og alle hadde jo sentralbord, så det var jo veldig mye ringing. Ja. Det er jo mange som synes og trodde at vi hadde det veldig ålreit, altså vi hadde det ålreit, men at vi hadde det veldig rolig. Ja. Men det var, på dagen så var det veldig hektisk, altså. Det ja, det var det. Hvor lenge var det sentralen til den ble nedlagt? Ja, det var vel i 72, tror jeg den ble ned. Jeg tror det var 72, det ble... Var den så lenge? 76, 76, 76... Nei da, ikke 76, nå tuller jeg. Det var 72, 71 eller 72. Ja. Så ble jeg overført til Drammen. Oh, ja. Ja, for der, da det ble automatisert, altså. Ja, ja. Du hadde to leger, som du sa. Så kom det jo inn telegram. Du har jo telegram her. Liksom. Ja, det var jo mange sånne fine med forskjellige... Ja, konfirmasjoner. Og, ja, med blomster og masse forskjellige. Og så var det et nummer på hver av dem, så de ringte og sa at jeg skal ha nummer... Si nummer 13, og så skulle vi skrive det og det. Ja. Men det var kontoret som gjorde vanligvis da. Ja. Det var Ester Bjørnstad, og det var, sa jeg det, da? Balke var sjefen. Ja. Og så var det Ester, hun var fullmektig, hun Ester Bjørnstad. Ja. Familie med de Bjørnstad der nede, og så var det en som het Frøken Johansen. Ja. Ja, og så var det noen andre også som hjalp det litt. Men budene, dem også hjalp... Så ble dette skrivet, og så var det ansatt bud som syklet eller kjørte dette. Ja, så måtte dem gå og levere, og det var både sånn med bilder på, og så var det vanlig beskjed til folk også. Ja. For den gang så var det jo ikke vanlig med... Alle hadde jo ikke telefoner. Det kunne være triste beskjed. Ja, det var alt som var det, vet du. Ja, ja, ja. Så... Dere hadde litt å styre på da. Ja. Dere hadde vel taushetsplikt? Ja, vi måtte jo skrive under på det. Ja. Og det var jo, hvis noen ikke holdt det, så mistet han jo jobben. Ja. Men jeg hørte ikke om noen som gjorde det, altså. Ja, tror du vel ikke det? Nei, er du gæren? Nei, men det kunne vi jo ikke. Og jobbene grodde jo ikke på det her. Nei, det gjorde de heller ikke. Nei. Men de buda også, jeg må tenke på at dem også satt og sorterte disse små regningene, jeg vet ikke, det ligger vel ingen sånn her, det var bare sånne små, dem også var med og sorterte dem for eksempel, og gjorde litt sånne jobber. Innmellom, ja. Og gikk litt æren for oss om kvelden, hvis vi var tørste, så var det oppe i bua da, og kjøpe noe drikke eller noe sånt nå. Ja. Så dem var gode å ha. Ja, det skjønner jeg. Og så hadde du montører her. Ja. Og det var dem som var hjemme hos folk og monterte telefoner. Og, ja, det. Og rundt omkring ellers og reparerte. Linjene, ja. Og hvis det var noe gærent med, altså dette er jo ikke, dette er jo fra et, dette er ikke sånn som vi hadde. Men, nei, det er jo sentralbordet på Addax-strand. Ja, det er nok det. Ja. Men hvis det ble noe gærent et eller annet, så bare sendte vi bud på montør. Ja. Og så kom det en eller annen hyggelig kar og ordnet for oss, og kom og skrudde og ordnet. Ja. Og da var det, i hvert fall husker jeg, Svein Berger, og faren hans var også der, og så var det en som het Leif Skinnes, og så var det Olav Fjellner, da, han lever jo fortsatt, han er over 80 år, ja, så, men det var flere også, men jeg husker ikke det, altså, det er jo så lenge siden, vet du. Det var hyggelig at det kom noen mannfolk. Ja, det var jo ikke noen mannfolk der, vet du. Nei, det var hyggelig for monturer. Ja, det var litt artig det. Ja, det skjønner jeg. Det skjønner jeg. Men altså, det var jo oppe, jeg tenker på, nå skal ikke jeg overkjøre deg, men det var jo oppe hele døgnet. Altså, vi var jo... Dere hadde sovende nattevakt. Sovende nattevakt, ja. Da lå det var en sofa inne på rommet der vi ekspederte. Det var liksom bak der. Og så hadde vi egne skap med sånn lakenpose da, vet du. Så satte vi på den, eller tok vi dyna i den og sånn. Og så skulle vi da sove da. Men det var jo ikke så godt å få sove der. For det hendte jo der, du ble veldig urolig da. Ja, det skjønner jeg. Ja, og særlig sånn på valgnatta og sånn. Ja, det var det. Ja, jeg opplevde en sånn valgnatt som var temmelig... tøft da, det ringte hele natta og bare masse hyggelige folk. Ja. Så da tjente jeg jo litt ekstra, for vi skrev jo opp hver samtale, og så det ble jo litt ekstra penger. Ja, det er klart det. Og da var jeg litt stolt etterpå, for da fikk jeg brev fra sjefen at de takket for veldig god service. Det er fælt å skryte da. Ja. Men det satte jeg pris på, at jeg fikk en sånn at jeg var hyggelig. Og var det stille nattevakt, så tjente du lite, eller?
Det ble jo det da. Ja, ja. Ja, for da, hvis det mye, så var jo... Ja, for vi skrev jo, det var noen kroner hver, for hver sånn. Ja, tenk på det. Ja, ja. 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 Er det noe som heter alle måneder rar? Alle måneder rar, ja. Ja, ja. Men om sommeren og sånn, så var det en del ringing. Men så var det jo lege og sykebil og sånne ting da, som også om natta noen ganger da, vet du. Ja. Ja. Du skriver dette med at på siden de her, at dere brakt lys på alle lampene på bordet. Ja, det var tornevær, det som slo jo alt ut, vet du. Alt sammen, alle lampene, de lyste. Og det var jo ikke ringing, det var jo lyn og torden som gjorde det. Og det var nesten ingen som ville ha de vaktene, for de var litt redde, så de spurte meg da. Jeg blåste i det jeg, så jeg hadde de vaktene. Ja. Men jeg kan ikke huske hvor mye jeg tjente på det, for vi kunne jo ikke sette opp samtale på grunn av det at det var jo farlig med det elektriske. Ja. Men jeg måtte jo bare bruke de der og stikke ut alle de lysene da. Så det ble jo... Men jeg tror jeg måtte fått noe ekstra for en sånn natt, altså. Jeg tror det, men jeg husker ikke. Kan du huske noe spesielt som skjedde på noen av disse vaktene, det? Du har jo vært borte mye rart. Det er jo alt fra fødsel til dødsfall og alt mulig rart her. Ja, det er jo det, men jeg kan ikke akkurat huske. Det er klart, jeg husker jo liksom sånn, trengte lege og sånne ting, at det var litt sånn ekkelt sånt. Feria, da. Ja, nei, jeg kan ikke huske akkurat det, altså. Nei, ikke noe sånn. Jeg husker det ble spilt inn et film nede på brygga der, og da sto vi og tittet da. Ja. Og det var en slags krigsfilm, husker jeg. Jeg har prøvd å finne ut av hva den het. Men det var, og da var det sånne som kjørte med tyske sånne doble sånne motorsykler, og det lå en skute der, og det var veldig, veldig spennende, men det hadde jo ikke noe med telegrafen gjøre. Ja, damene på sentralen hadde litt... Da hang vi ut av vinduet alle sammen. Ja. Savner du tida? Ja, veldig. Det var veldig koselig. Ja. Masse trivelige... Både kollegaer og de som de har jobbet sammen med, og folk ellers. Da. Det blir jo et helt annet samhold. Det var det det var. Det var noe helt annet. Og så var det jo den der, vi hadde jo den skranken som jeg kaller det. Ja, nå blander jeg litt for deg. Da. Ja, kom igjen du. Men vi hadde jo, på søndag så var det jo ikke folk på kontoret. Nei. Så da hadde jo vi... som ekspederte, da hadde jo vi skranken, som jeg kaller det, og der kom det jo folk inn, og så bestilte telegrammer igjen, og bestilte telefoner da, så vi hadde to bokser, som vi sa, liksom ved Vesterålen i boks 2. For det var veldig mange nordfra som kom nedover til papirfabrikken. Det minner meg litt om Fleksnes, dette her. Ja, det er litt sånn. Han var jo også i boks 2, og du var... Ja, ikke sant? Ja, i boks 2, ja. Ja, det var litt sånn, det har blitt tullet mye om det der. Altså, jeg tror Aud Schønman nå hadde et eller annet sånt, altså. Ja, hadde du ikke det? Ja. Men i hvert fall, da måtte vi selv skrive ut disse her telegrammene på... Der står sannelig navnet mitt også. Ja. Da måtte vi skrive ut det på maskinen, og så forbudet til å gå ut med det da. Ja. Og da hadde vi liksom hele det greiene samtidig med ekspederingen der inne da, så det ble litt ekstra i helgene. Ja, det skjønner jeg. Ja. Du, det er artig også å høre litt fra gammel tid. Ja. Men bare et spørsmål. Dem hjemme, hadde de en sånn som de stod og sveiva på? Det var, jeg tror, det måtte vært noe sveiv. Hadde du telefon selv hjemme? Nei, vi hadde ikke telefon, men vi hadde da vi bodde på verket, for der var en sånn, det lignet nesten på den, for der kom jo folk inn og ringte og varma seg og sånn, så det var en ting. For du hadde ikke sånn da, eller kanskje de hadde alla den som står i en lille der, som du sveiva litt rundt på, og så løftet på røret. Jeg tror det var noe sånt nå, altså, for det måtte sveive, jeg mener det måtte sveive på noe for at det skulle ringe hos oss da. Men vi har jo sånn hjemme enda, og sånn da. Sånn en røen, ja. Vi har fasttelefon enda. Ja, det var så. Harriet, ja. Det var artig med minner fra sentralen her i Sørvik. Ja, takk skal du ha. Dette er noe som, hvertfall de unge, aldri har vært borte i.